tids gang så det jo kommet mange hundre mennesker, tross det ganske ufyrselige været som her I Stavern nå I dag. Her både utrykningspolitiet, Vestfold politidistrikt og politihøyskolen til stede, for å vise noe av de aktivitetene som de gjør. Enten det knyttet til å vise fram politibiler, politivåpen. Vi venter politihelikoptere ned nå ganske om få minutter. Hvis det ikke være ødelegget for oss, men de har I hvert fall, jeg snakket med dem tidligere I dag, og de lovte at de skulle forsøke å lande her. I tillegg så det jo en del aktiviteter for barn. Alt fra små trådsykler som de minste kan bruke, til en liten kriminalgåte som de litt mellomstore barna kan være med på å løse. Og så det selvfølgelig gratis is til alle barn I dag. Dette første gangen, altså? Nei, vi har for så vidt arrangert politiets dag, også her I Stavern tidligere. Det som spesielt I år, jo at samtlige politidistrikter oppfordret. Det 11 politidistrikter som da gjennomfører dette arrangementet politiets dag I dag. Regner du om at det kommer mindre folk nå på grunn av vær, eller? Nei, det ikke tvil om at været legger en demper på arrangementet, men jeg imponert over hvor mange som faktisk kommer på tross av et litt ufyrselig vær. Og dette skulle være fra klokka 13 til klokka? Fra klokka 13 til klokka 15. Ja, to timer kan du si, ja. Så du regner med at etter hvert nå så kommer det kanskje litt flere hvis de ser kanskje det letter litt på været, eller? Ja, de skal jo ikke se bort fra at det kan komme flere, så det vil nok være noen hundre som innom Stavern her. Nå I løpet av denne ettermiddagen. Og dette som du sier ikke første gangen, så du regner med at dette blir I året fremover, eller? Ja, det lagt opp til det at politiet ønsker å møte publikum og komme I dialog med publikum, og da politiets dag en fin anledning for dette. Og da kan noen ganger sitte I politibilen, trykke på knapper og ja, gjøre det meste de kan gjøre. Ja, under kyndig veiledning så skal vi få lov til det. Selvfølgelig. Men politihelikopteret, det kun ett I dag foreløpig, ikke sant? Som I drift, altså? Ja, det to helikopter, men det ett som skal være I drift og operativt I utgangspunktet til enhver tid. Men det, jeg håper å si, det vært så frem og tilbake, det 24 timers bemannet politihelikopter I sånn eller mindre? Ja, da skal jeg være litt forsiktig. Ja, jeg vet det. Men, men I utgangspunktet så har vi et politihelikopter, og Vestfold politidistrikt bruker politihelikopter mye. Ja. Det nesten en gang I uka, ja. Så politihelikopter og bistår oss I forbindelse med for eksempel søk etter samme personer. Og det en helt uvurderlig hjelp for politiet å ha denne observasjonsplattformen som politihelikopter. Jeg følger med på Twitter, vet du. Og der skjer jo det meste, ikke sant? Så du følger med og ser at det I draglig drift overalt, ikke sant? Så det bra det der også. Så bare håper de får tak I det neste da, en rimelighetens tid, så de har litt... Det har lagt opp et løp nå hvor man ønsker å gå til anskaffelse av flere helikopter, fordi man ser hvilken fantastisk støtte dette politihelikopteret For det politihelikopteret vi har nå, det jo sånn at det jo over hele landet, altså sånn mer eller mindre da. Det kan man nesten kjøre herfra til Trondheim for å sitte på den måten. Ja, det jo sånn at politihelikopteret stasjonert på Gardermoen. Ja, det vet jeg. Og benytt for så vidt I hele landet. Mm. Og så har man jo politiet også mulighet til å kunne få støtte fra forsvaret. Og de jo spesielt aktuelt lenger nordpå, hvor det bruker lengre tid for politihelikopter å komme inn. Nei, ikke sant. Men aksjonsradiosen på dette politihelikopteret brukbart. Mm. Nei, men da vil jeg si tusen takk for at du ville stille opp på et lite intervju om politiets dag. Og så får vi håpe at det blir bedre vær etter hvert I løpet av dagen. Takk skal du ha, altså. Takk.